Hvis jeg nå går til knappen hjem, så har jeg også muligheten til å spille inn lydkommentarer. Dette gjør at jeg vil være kommentator for filmen. Og det er ganske enkelt ved å trykke på pilen ved siden av og spille inn lydkommentar. Nå skal jeg gjøre det. Da ser jeg at den står på starten av filmen når jeg trykker. Jeg får da opp valgene spill inn, stopp og avbryt. Når jeg trykker spill inn, så vil videoen begynne å forhåndsvises, slik at jeg ser at jeg er synkronisert med bildet. Jeg trykker spill inn, og kan for eksempel fortelle noe om hestene som løper på stranden. Når jeg har tatt klippet så langt jeg ønsker, trykker jeg stopp. Jeg blir bedt om å lagre det lydklippet jeg har spilt inn. Hvis jeg ikke gir det et eget navn, får den et autogenerert navn. Jeg lagrer. Og jeg vil da se at jeg får en brun linje under, som indikerer den innleste teksten. På samme måte som for musikk, får jeg også her et eget menyvalg, lydkommentator og alternativer. Dette er tilsvarende musikkverktøyet, der jeg kan endre lydkommentatorvolum, toning inn-ut, starttidspunkt, startpunkt, sluttpunkt. Og jeg kan på samme måte klippe lydklippene ved å dra markøren til det punktet jeg ønsker å klippe, og velge del. Når jeg nå har gjort de justeringene jeg ønsker, kan jeg gå på prosjekt og velge lydmikser for å velge om jeg skal ha fokus på musikken som jeg har satt inn, eller den opprinnelige lyden som var i videoen. Også her står den som standard 50-50, altså at den står midt mellom. Jeg kan velge å fremheve lydkommentarer, eller fremheve den originale lyden, eller fremheve musikk. Jeg har også muligheten til å velge ingen fremheving. Når jeg er fornøyd med lydkommentar og musikk, går jeg og lagrer det jeg har gjort så langt.